Da kan jeg ønske velkommen til en ny videoanmeldelse her på forsvingende.com og på YouTube-kanalen Forsvingende, der jeg anmelder plater jeg har spilt i radioprogrammet Forsvingende. Nye plater altså. Nå skal jeg anmelde og prate med plater jeg anmeldte i uke 24, eller spilte på radioen, ikke uke 24, men uke 25 nå i 2024, nemlig plater med et svensk band som kaller seg X-Place, og som kommer fra Motala i Sverige, og som regner seg selv som et danseband. Men de er veldig poppet i formen, og X-Place, de har gitt ut en rekke singler siste par årene kanskje. Nå har det kommet et fullt album som heter For evigt, som inneholder alle disse singlene, pluss noen nye låter. Og når det gjelder en plate, så er den veldig modern og poppet i formen, så det er ikke en sånn tradisjonell dansebandplate. Det er mer pop enn danseband. Men ettersom X-Place regner seg som et danseband og spiller for et dansende publikum, så har jeg tatt meg her i Forsvingende. For jeg tar meg litt som moderne dansemusikk her i Forsvingende også, men det er ikke støtt om platen får så høy terningkast som mange til seg tradisjonelle får. For jeg er en ihuga tilhenger til den tradisjonelle dansebandstilen, og når det kommer sånne poppete band, så blir det ofte litt svakere terningkast. Da blir det for X-Place også. Det kommer snart tilbake til. Plata inneholder 14 låter, hvor to er sånne veldig sånne opprocka EPA-remikser som ikke tar med denne presentasjonen her. Men det er 12 ordinære spor, og det er, skal vi si, ja, cirka halvt om halvt med uptempo og roligere låter. Kanskje litt mer uptempo enn rolig, og det er positivt, da synes jeg da, at det er hovedvekt med uptempo og litt kjappe låter. Det er en plate som er fin å lytte til, kan danse selv også, fin å danse selv også, men det er kanskje litt en sånn type sving- og buggplate. Nå er det vel mange svensker som kanskje danser sving- og bugg til dette her, men for min del så blir dette her litt mer sånn ungdomsdanset, da, på en måte ungdomsmusikk, som kanskje ungdommen liker å danse til på sin måte. Det er en låt som er favoritten min, jeg kan si favorittlåten min, jeg plukker meg ut en låt som stikker seg mer ut enn de andre, og det er en som heter Som sommeren. Det har vært min favorittlåt på plata, og så er det med en veldig sånn fin mix av noen låter fra trioen Glenmark, Eriksson og Strømstedt, som slo seg sammen på 90-tallet og gjorde en plate sammen, og muligens, ja, i hvert fall en plate gjorde de sammen. Anders Glenmark, Orup, altså Thomas Eriksson er Orup som han kaller seg, også han Niklas Strømstedt. Det er med en medley på denne plata, de har gjort en del til låta dem, så den er lang, den er på over 7 minutter. Og så er det noen låter som blir litt mer anonymat for min del, og spesielt ballader. Ballada på denne plata her synes jeg er litt kjedelige. Jeg synes rett og slett balladen er kjedelige. Så er de uptempo låta som er de virkelig gode låta på denne plata her. Så slik sett så er det en plate som ligger sånn midt på tre for min del, kanskje litt over midt på tre. Det blir i hvert fall 4+ på terningen, en sterk 4 altså. 4+ på terningen til X-Place og plata som heter For evigt. Så er en plate smittert av favoritter mine, men det er heller ikke noen dårlig plate. Men etter min stil, så er det ikke en plate jeg vil sette på å høre om at Omas, for etter min stil, min form for dansebandmusikk da, som jeg liker å høre på personlig. Men det er likevel en plate som lokker yngre publikum ut til dansebandlokaler. Det er veldig fint at rekrutteres nye generasjoner med dansen i Sverige, og slik sett er det positivt at det finnes litt moderne danseband, men bare de ikke fjerner seg fullstendig fra det som er dansebandstilen i Sverige da. Plata ligger på Spotify, muligens på flere digitale plattformer hvis du bruker noe annet enn Spotify og vil ha CD-eksemplarer, så er jeg litt usikker på om det finnes. Men hvis det finnes, så kan du bruke nettbutikken ginsa.se, ginsa.se, der kan det hende de har på CD. Hvis de har den på CD der, så må de antageligvis betale litt ekstra avgifter for å få den til Norge. Det er vel litt mer sånn moms og toll. Det er akkurat toll, men det er litt sånn ekstra avgifter for å få den til sendt ifra Sverige. Bare så forberedt på det. Så har jeg sagt det jeg trenger å si om X-Place og albumet For evigt. 4+ på terningen. Og neste uke så kommer jeg med den siste anmeldelsen av plater før jeg tok ferie i juli, for jeg har ferie fra plateanmeldelser nå i juli på radioen, og da blir det også ferie fra plateanmeldelser her på bloggen, men fra august så er det klart for flere
platepresentasjoner, og da blir det også flere videoanmeldelser her på bloggen. Men neste uke kommer altså den foreløpig siste, som kommer fra bandet Pericles fra Skåne. Men det er neste uke. Nå er det X-Play som gjelder, og de fikk altså 4+ fra meg her på Forsvingende og bloggen og YouTube-kanalen min.